Det er ildseng nettopp, og så laget vi noen små filmsekvenser fra ildseng. Nå er vi på ildseng idrettslag, og det er samarbeidsmesterskap. Så nå har vi fått med oss turneringslederen Martin Ørnebø. Du har jo spilt fotball her, ser du? Ja, det har jeg gjort. Ja, så nå har du fått skoleunger selv, da, så da... Da, for du har jo trent i handpann og oppover i systemene, ja. Så du har god erfaring med som trener. Ja. Ja. Du har jo blitt idrettsskole også. Ja, på Idseng, idrettsskole. Ja. Da får vi ta det. Da får vi ta en annen episode om det da. Ja. Ja. Så da er du turneringsleder her. Ja. Ja, og vi arrangerer Stangemesterskap i år, og her er det mellom 40 og 50 lag. Fra klubba i Stange, ja. Så Åsbygda, Valset, Tangen, Stange, Ottestad, Hilseng og Romdal er her i dag. Og det er bra liv, ja. Så vi har satt opp kamper og arrangerer kiosk og fotballkamper. Da. Ja. Ja. Det er vel omtrent hvert sjette år, er det det? Det er, ja, ja, alle klubba i Stange bytter på å ha dette mesterskapet, da. Så nå var det Idseng sin tur i år, da. Ja, akkurat. Ja, men folk stiller opp, da. Ja, det er bra. Så det er veldig mye folk opp her nå. Det er en fin dugnadsgjeng fra Idseng. Både med de som har barn her, og de som har hatt barn her før, da. Ja. Ja, men da ser vi at Ildseng viser seg fra sin beste side med sol og... Ja, ganske tørr bana. Det er det mest imponert over. Det er bra, jenter. Takk for innsatsen. Har vi kamprom? Ja. Få høre, høyt og tydelig. Veldig bra! Takk for innsatsen! Det er bra! Kjempe! Takk for i dag, alle! Mest imponert over! Var heldig med datoen her nå. Ja, veldig. Yes, da kommer vi tilbake på idrettsskolen, Martin. Ha det!